Så du jo rektor her, Marianne. Velkommen til deg. Takk. Og Ragnar, du jo lærer her. Velkommen til deg. Takk. Mathis, du elev. Yes. Vi kan jo starte litt med rektoren. Ja. Hvordan det å være rektor på en så, om jeg kan kalle det, så trivelig skole? Ja, det helt fantastisk. Å være rektor her, det jeg tror det må være verdens beste jobb. Ja. Rett og slett. Rektoren, unnskyld, jeg sier deg, så du smiler litt for mye til å være rektor. Ok, ja, skal jeg se litt sintere ut? Ja, rektor, jeg vant litt til. Litt skummel? Ja, det gikk litt sånn med skummel, de hadde på seg en stor bleser og skremte oss. Men du kommer her med flotte sko og smiler fra øre til øre. Ja. Sier litt om skolen her, tenker jeg. Ja, men det gjør det sikkert, for det ikke nødvendig å være sånn der sur og sinna og streng. Og det er en veldig, veldig bra gjeng som vil lære. Dette musikk I mine ører. Og det sitter jo en gjeng der hjemme nå og litt nervøse for å begynne på videregående og tenker kanskje at F21 stedet å komme. Når det kommer en ny gruppe mennesker, hva du har lyst til å fortelle disse nye gruppene som kommer? Åh, og det veldig mye. Du synes jo at Turi og Mari snakket mye, så nå, du vet ikke helt hva du har bedt om nå. Nei, men, jeg vet ikke hva jeg har bedt om. Hit, du, nei, det viktigste er at... Man må gripe de mulighetene man får når man begynner på videregående, fordi da møter man så mange nye mennesker på en gang, kommer litt ut av den settingen man har vært på ungdomsskolen. Mm. Nye venner, nye lærere, nye fag. Man kan liksom endelig begynne å velge litt sånn, eller vise tydelig gjennom fagene, for eksempel, hvem man selv vil være. Mm. Og så det lov å velge feil, og det går an, og du måtte liksom tenke litt annerledes etter en stund. Mm. Men bare våg å være deg selv, tror jeg. Våg å være deg selv, det en nylig ting. Ragnar, du lærer her på skolen. Våger du å være deg selv? Ja, det vil jeg påstå. Nå har jeg jo vært lærer her nå, siden skolen var ny I 10 år. Jeg tror ikke jeg hadde klart å holde ut hvis jeg ikke hadde vært meg selv. Nei. Og hvordan det å være lærer her på skolen? Vi hører mye om hvordan elevene har det, men hvordan har lærerne? Det jo, nå har vi vært her da, noen år, og det blir egentlig bare bedre. Vi samarbeider veldig godt, vi lærer her sammen, og det er jo fint for oss lærere selvfølgelig at vi har et godt samarbeid, men jeg tror jo også at det enda viktigere jo at det bra for dere elever da, at vi som det laget rundt dere har et godt samarbeid rundt dere da, for at dere skal få både best mulig skoledag og læringsutbytte selvfølgelig. Mm. Mathis, du jo elev på skolen her. Godt observert. Takk skal du ha. Nå du frekk. Nei, du har jo følt etter meg. De snuttene dere har sett, da har det jo vært Mathis og en annen gjeng fra MK som har fulgt etter meg. Og du har jo hatt det fint med denne produksjonen her. Jeg har kost meg veldig mye med denne produksjonen her. Har du lært noe nytt? Jeg lærer konstant på den skolen. Hver gang det noe nytt vi må gjøre, så lærer jeg mye. Og det jeg tar all den kunnskapen jeg kan få og samler det et eller annet sted inn I her. Og det jeg vet at jeg kan få brukt det videre I livet. Det akkurat det kunnskapet her. Det ting som lagres inn I her. Og så plutselig før vi vet ordet det, så husker du hva høyre regel var. du har med film til oss. Så vi skal, jeg skal ikke gjøre det jeg. Mathis, du elev her. Se I din kamera der. Og så sier du snurre film I like charmerende som jeg har gjort I hele dag. Jeg skal prøve med beste Jørnis. Ta en parodi av meg. Jeg Jørnis. Nei, jeg skal være litt seriøs. På denne skolen så vi veldig glad I rektoren vår, veldig glad I lærerne våre. Så jeg har laget en liten film til deg, Marianne, hvor jeg har spurt noen forskjellige F21-ere om hva det vil si å være en F21-er. Så da kan vi snurre film nå. Det å være en F21-er å være hjelpsom. Å være en som kreativ og villig til å jobbe. Det vil si at du hyggelig mot andre og inkluderer andre. Det å være engasjert. Det å være med på de sosiale aktivitetene som skolen tilbyr. Og det å være inkluderende også da, med alle som du møter på. En F21-er en person som kreativ og open-minded. En god F21-er vil si å være inkluderende og motiverende. En ekte F21-er vel egentlig det å tørre å feile. Tør å prøve og bare gi mye av seg selv. Det vil si å være kreativ, og snill, og koselig, og en bra person. Å være en som liker å lære, og veldig gjerne sammen med andre. Vi finner ut av løsninger og problemer her sammen, liksom, og det som gjør at F21 en så kul skole.
Hva det vil si å være en F21-er å være åpen og leken og fleksibel og litt full av faen. Det vil si å få seg mange nye venner, og i tillegg så får vi oss en Mac som vi kan bruke, og det ganske bra. Og da kan vi jo spørre Marianne, vi har jo hørt noen svar. Men applaus? Applaus, ja. Jeg ikke vant til publikum i disse koronatider, så lenge jeg har hørt applauser. Men applaus, Mattis. Tusen takk. Nå smisket du bra med rektor. Jeg prøver det meste. Men Marianne, nå har vi hørt elevene svar på hva det vil si å være en F21-er. Hva vil rektor si av fasiten på å ville være en F21-er? Jeg likte veldig godt det de sa om samarbeidet. Være kreativ, inkluderende. Det var til og med ordet snill her. Det var veldig det, blitt og vennlig. Men også søker kunnskap. Og så tror jeg utrolig viktig våge å gjøre feil. Det tror jeg var læreren Jone som sa. Og det må man jo hvis man skal være kreativ. Hvis man skal klare å få til gode prosesser. Jeg kunne ikke vært mer enig. Vi, som en kreativ person selv, så vet jeg at de gode ideene fødes opp av dårlige ideer. Ja, det sånn det. Det ikke sånn at man setter seg ned og mediterer, og så plutselig så alt perfekt. Sånn det ikke. Det hardt arbeid. Nå må man lage mye drit, før man kan lage noe bra. Så det en bra oppsummering, jeg påstår. Jeg har i hvert fall blitt veldig kjent med denne skolen her. Jeg har blitt veldig nysgjerrig på denne skolen her. Ragnar har... Ragnar, du jo lærer på skolen her. Mattis, du jo elev på skolen her. Du trives og har det fint. Jeg veldig, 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 veldig imponert.